Har du noen god vits på deg, da? En vits? Ja, vi får nesten spørre Endre. Han kan endre på det. Men du har jo denne her... Hørte du hva dyre- eller fuglepasteren sa da han kom på jobben en eller annen? Han sa at det går ikke an. Oi, Hvem har mest skjeggvekst? Det er jo ikke så mange på laget som har skjegg. Enda vi er jo den eneste som klarer å spare på skjegg. Men ser han har god vekst, han, tror jeg. Hvem har dårligst humor på dagen? Alle sammen unntatt meg. Ingen forstår vitsene mine, det skjønner jeg ikke bare. Rett og slett. Hvem blir du helst kreppet av å vinne? Det må være Ole Rafa. Altså, hver gang han vinner, så blir han kreppet og begynner å... I hvert fall ikke litt på Martin, men han tar jo meg en gang etterpå, så jeg kommer fort ned på jorda igjen. Hvem er lagets kriger? Anders Kvien og Endre Omland, vil jeg si. Anders Kvien løper ekstremt mye per kamp på midtbanen, og Endre Omland han sparer ingenting når han går inn i duellet. Han delger det, for å si det sånn. Hvem er beste medspiller på trening? Det er ganske mange. Anders Kvien, han jobber hele veien, og Martin Labsland klarer jo å fortelle utroligste ting, selv om han tar litt slapp på det av og til. Og synes jeg Bjørn Olav er utrolig bra på trening, i alt. Har du noen lidenskap uten fotball? Musikk. Jeg spiller jo litt musikk selv, ikke så mye nå lenger da, men hører på musikk hver eneste dag, og ja, mange flere timer til dagen egentlig. Har du noen ritualer før kamp? Da må jeg ha en halvtime med heavy metal. Skikkelig tung rock. Hva slags yrke kunne du tenkt deg uten noen fotballspiller? Kunne vært fysioterapeut eller lærer. Det er de yrkene jeg kunne tenkt meg. Du får noen 10 sekunder rådighet. Hva vil du si til folket? Ja. Dame, jeg er single. Legg meg til på Facebook. Ha med lykkene.